Hei og god morgen. Velkommen til debatt om klima og bærekraft i regi av Bergen Global på Christian Michelsens institutt og bærekraftspilotene til UiB. Med studentpolitikerne fra listene som stiller til studentparlamentsvalget i år. Valget åpnet i går og varer frem til klokken 12 tirsdag 20. april. Og stemmingen foregår på nettstedet studvalg.no. Jeg håper at dere som følger meg her i dag kommer til å være litt sikrere på hvem dere vil stemme etter dagens debatt. Mitt navn er Lise Saga, og jeg er lokallagsleder i Spire Bergen, som er en miljø- og utviklingsorganisasjon for ungdom. Vi arbeider for en bærekraftig og rettferdig verden, og er derfor sterkt engasjerte i temaet for dagens debatt. I dag kommer vi til å diskutere klimanøytralt UiB og universitetets og studentenes rolle i å skape et bærekraftig universitet i arbeidet mot klima- og naturkrisa. Hvis dere som følger med her i dag lurer på hva listene mener om andre temaer, listeprogrammene deres eller hvilke kandidater som stiller, så kan man oppsøke listene på sosiale medier og også lese litt om politikken deres på studvalg.no. Hvis dere har noen spørsmål til studentpolitikerne om klima og bærekraft, så er det bare å stille spørsmål i chat eller i den Q&A-funksjonen her inne. Så holder jeg av 15-20 minutter til slutt for deres spørsmål. Da tenker jeg at vi setter i gang debatten. Vi har med oss 6 lister, så kan jeg bare introdusere hver av de. Det er Ole Jakob fra Sosialdemokratisk liste. Er deg. Og så er det Ida fra Moderat liste. Med oss, Ida. Hei, hei. Hei. Og så har vi Alexander fra Realistlista. Knut fra Liberal liste. Ingrid fra Venstre Alliansen. God morgen. God morgen. Og Shifat fra Generell Studentallianse. Skru på kamera. Så aller først så tar vi en lynrask introduksjonsrunde, hvor hver av kandidatene, eller hver av dere, får presentere dere og listen deres, og så si noe kort om klima- og miljøpolitikken til deres liste, kanskje 1 eller 2 eller 3 punkter. Og jeg gir dere ikke mer enn 30 sekunder, så her gjelder det å være effektiv, så går vi dypere inn på temaene etter hvert. Så da begynner vi med Ole Jakob fra Sosialdemokratisk liste. Vær så god, 30 sekunder. God morgen, det glemte jeg å si. Sosialdemokratisk liste, vi mener at det er selvfølgelig at vi skal oppnå klimaneutralitet innen 2030. Og når vi ser på klimaregnskapet til UiB, så ser vi at vi fortsatt har en lang vei å gå når det kommer til å minimere flyreiser til ansatte. Vi mener derfor at vi bør minimere det så langt det lar seg gjøre. Langdistansereiser, der ca. 13% av reisene er langdistansereiser utenfor Europa, men det utgjør 64% av utslippene. Vi mener også at vi må legge til rette for mer lokal utveksling, da veldig mye av utslippene til UiB kommer fra nettopp utveksling til blant annet Oceania og til Asia. Ikke bare studenter som kommer til UiB. Og, ja, det var kort. Ja, flott. Veldig bra, det skal det være. Da kjører vi Ida fra Moderatliste. Hei og god morgen. Vi i Moderatliste mener at det er ikke tvil om at klima og bærekraft er kjempeviktige tema som omhandler oss alle. Og vi studenter har et ansvar rundt det å være undersøkende, spørrende og nysgjerrige på nye løsninger på disse avanserte klimaspørsmålene. Og det er noe av det vi i Moderatliste vil jobbe for å fremme gjennom studentparlamentet. Godt, det var liten. Så har vi Ingrid fra Venstre Alliansen. Hallo. Jeg heter Ingrid. Jeg går til valg for et grønt universitet med fokus på likestilling og feminisme. I VEA så ønsker vi en grønn politikk som ikke skal gå utover studentenes økonomi eller psykiske helse. Veldig flott. Videre Alexander fra Realistlista. Hei. Vi Ole Jakob mener at UiB må jobbe med for å få ned flyreisene. Men utover det så er vi mer opptatt av at universitetet fokuserer på bærekraft og fornybar energi. Og her mener vi at vi kan jobbe med å opprette flere praksisplasser med fokus på klima, miljø og bærekraft. Flere grønne forskningsprosjekter. Og ja, rett og slett her da, at hovedfokuset ligger
på forskning fremfor hva vi kan gjøre her og nå. Men samtidig så er det viktig å innse at flyreiser bør også holdes nede etter pandemien. Takk. Da gir jeg ordet til Knut fra Liberaliste. Ja, jeg heter Knut, kommer fra Liberaliste. Vi har jo eksistert i 20 år, og klima har alltid vært det viktigste temaet for oss. Vi mener jo det er den største trussel og utfordringen som møter oss studenter og menneskeheten i helhet. Og derfor mener jeg at vi er veldig, veldig viktig at, som Ole og Alexander sa, at vi når det målet med 2030. Og for å nå det målet, som, må man kutte i gassutslipp, man må få ned kollektivtransporten, som prisen på kollektivtransporten, øke kollektivtilbudet da. Og så i tillegg så må bærekraft og klima inn i de fleste fag der det er mulig. Da. Fordi liksom det er også kulturell forandring må også til for å klare det, for å få det til. Da. Takk. Ja. Veldig bra. Så gir jeg ordet til slutt til Skifat fra Generell Studentallianse. Ja, sorry, I speak English. Ja, så... For us, we think like to make university climate neutral, we want to focus more educations that will bring that concern about the to bring UIB in a climate neutral. Yeah. Tusen takk. Veldig flott. Da har vi fått hørt noen stikkord om klima- og miljøpolitikken til studentpolitikerne på UiB. UiB er jo blitt et universitet som satser sterkt på arbeidet med nettopp klima og miljø gjennom bærekraftsmålene og Agenda 2030. Så mitt første spørsmål går derfor generelt på universitetenes generelt sin rolle. Hva tenker listene om akademias rolle i klimakampen? Hvilken rolle bør bærekraft spille i utdanningen, og hvilken rolle bør forskningen ha for bærekraft? Jeg var det første Knut. Ja, jeg nevnte litt i sted. Jeg går selv administrasjon og organisasjonsvitenskap på SV, og vi har et klimafag som handler om det politiske. Da. Altså om den politiske rundt klima. Og jeg vet at en del rekke fag har det samme. Da. Men jeg ønsker et enda større fokus i alle fag på klima. Da. Også der det er liksom mulig å få inn, for jeg mener at vi må også forandre tenkemetoden til universitetet, som klima og bærekraft er en naturlig del av utdanningsløpet. Og så er det universitetets rolle. Jeg mener at det er veldig viktig med universitetets rolle. Da. Altså, det er der forskningen kommer frem. Mye av løsningene som kommer til å liksom, gjøre at vi kommer til å klare denne utfordringen ligger i universitetet. Da. Så at man for eksempel har opprettet det klimafondet som UB opprettet, er veldig, veldig viktig, og at man for øker liksom, budsjettet og liksom, legger det som høyest prioritet i liksom, de budsjettene som kommer. Det mener vi i hvert fall. Takk. Ingrid? Ja, jeg er helt enig med Knut og Liberaliste her. UBs fremste bidrag til å oppnå FNs bærekraftsmål er gjennom forskning og formidling. Og de har også en gyllen mulighet til å forme altså morgendagens arbeidstakere, og vi går derfor til valg på å prioritere miljø og klima i forskningen fremover, i tillegg til å øke tverrfagligheten mellom fagene, for eksempel sånn som den masteren i bærekraft som de nå har innført. I tillegg så mener vi at det er på tide å si opp Equinor-avtalen. UiB har mottatt flere millioner gjennom akademiavtalen, og 40% av denne går til petroleumsforskning, og vi mener at det er ikke veien til å gå, det er en grønnvaskning av Equinor. I rektordebatten i forkant av rektorvalget så sa rektor Noah Hagen at den ikke kan reforhandles, og da mener vi da kan den sies opp. Takk. Ole Jakob? Vi er helt enige i at UB må være en fremtredende aktør når det kommer til å nå bærekraftsmålene. Vi er veldig enige i det AU sa, altså arbeidsutvalget til studentparlamentet sa i høst, om at man bør få inn bærekraft i exfil og exfac der det er mulig på alle studier. Når det kommer til å si opp Equinor-avtalen, så er vi veldig uenige at dette her kommer til å ha en reell klimaeffekt. Hvis, som du sier, 40% går til petroleumsforskning, og 60% går til fornybare energikilder, og vi mener da at det hele er en hindring for det grønne skiftet å eventuelt si opp den avtalen. Med tanke på at mye av den teknologien som skal brukes i det grønne skiftet, også utvikles gjennom petroleumsindustrien. Så er det viktig å ikke tenke på symbolpolitikk, men faktisk se på hvordan den forskningen kan bidra til et grønnere skifte. Ida, vær så god.
Ja. Vi i Moderat Lista mener jo at det er jo ingen tvil om at UiB skal være ledende aktør, både lokalt og nasjonalt, når det kommer til forskning og det vi produserer av kunnskap. Og de skal være en helt sentral bidragsyter, og det er selvsagt at vi skal være ledende fordi vi har det beste utgangspunktet. Og det var litt sånn som Ingrid var inne på i sted, at vi utdanner jo fremtidens arbeidstakere, og da blir jo spørsmålet hvordan utdanner vi elever til å ta med seg kunnskap om bærekraft videre. Dette er jo en utfordring som rammer hele samfunn verden over, og derfor er det viktig at, at vi som samfunnsborgere er klare over at det må samarbeides om endring i alle ledd. Og vi i Moderat Liste mener at det er supert at universitetet prioriterer mer tverrfaglig arbeid angående globale samfunnsutfordringer, fordi vi jobber jo som oftest bra på tvers av fakulteter. Og når det handler om når du setter det opp mot FN sine bærekraftsmål, så er det litt som jeg presisert tidligere, det her med endring som går på tvers av samfunnet. Og dermed vil vi i Moderat Liste belyse bærekraftsmål nummer 11 litt ekstra, som handler om det med bærekraftige byer og lokalsamfunn, fordi det handler liksom om UiB sin rolle utad i samfunnet. Takk. Da gir jeg ordet til Ole Jakob. Vi er helt enige at vi må utdanne morgendagens arbeidere til å ha fokus på bærekraft, men her er også veldig viktig å trekke frem at dette ikke bare skal skje gjennom elitestudier, honorsprogram og så videre. Det er viktig å ha tverrfaglig utdanning også til den brede studentmassen, i motsetning til hva for eksempel Moderat Liste går inn for med disse elitestudiene. Det er viktig at disse elitestudiene ikke tar pengene vekk fra tverrfaglig utdanning til den brede studenten. Enkeltemner og med synlighet for tverrfaglig. Takk. Vær så god, Knut. Ja, jeg er egentlig både enig med Ingrid og Ole når det gjelder Equinor-avtalen. Ja, altså det er problematisk, altså Equinor at de må bruke 40% på petroleum, men det er såpass mye penger som man kan bruke, og teknologien går jo på til grønn teknologi, så i stedet for så må vi lobbe Equinor, eller vi må forsøke å, i stedet for å grønnvaske Equinor, så må vi grønnmale Equinor, da. Og så må vi prøve å forandre Equinor til å bli et helt fornybar energiselskap, og ikke et oljeselskap. Så det er det vi, som vi må, liksom, ja, det er mitt og liberalistisk syn på denne avtalen. Da. Takk. Ida var jo litt inne på det her med bærekraftsmålene, så jeg lurer på hva dere tenker, eller hvordan UB skal bidra til å nå nettopp disse FNs bærekraftsmål, og hvordan skal det fungere i praksis? Ja, Ole Jakob. Som allerede nevnt, så er forskningen en veldig sentral del av dette her, men også investeringene til UiB, at de må få investeringene til UiB ut av fossilfrie fond, noe Margaret Hagen har gått inn for da hun tok over nå i januar, noe som er veldig bra, og noe som vi støtter fullt ut. Men det handler også om å flytte investeringene og aktivt investere i etiske fond, som framtvinger bærekraftig utvikling på globalt nivå. Utvikling som minsker ulikheten på globalt nivå, mer rent vann, mer mat, utrydde sult og så videre. Det er ting vi må fokusere på. UiB bør investere i. Takk. Har dere andre noen tanker om FNs bærekraftsmål? Ja, Ingrid? Ja, helt enig med det Ole Jakob sier. I tillegg så handler FNs bærekraftsmål også om likestilling. Det er viktig at UiB får, for eksempel får opp andelen kvinner som tar som tar doktorgrad. I tillegg så bør vi også få inn høyere likestilling i disse fagene som mangler dette, for eksempel gjennom kjønnskvotering. Vi ønsker også at vi får opp andelen, at vi endrer pensumet vårt. På pensum så har vi veldig, så er det som regel middelaldrende menn fra Europa som blir representert. Vi ber om å få opp andelen forskere fra andre deler av verden. Takk, Ida. Ja, jeg var jo litt inn på det med bærekraftsmål tidligere, men som sagt, men vi i Moderat Liste har sett litt på bærekraftsmål nummer 17, som handler om samarbeid for å nå målene. Nå har vi snakket en del om tverrfaglig arbeid, så trenger ikke gå mer inn på det, men det handler jo liksom det om å kunne jobbe sammen for å finne gode løsninger på kompliserte problemstillinger. Men vi har også vært litt inne på, vi i Moderat Liste på bærekraftsmål nummer 11, som handler om bærekraft byer og lokalsamfunn, og nummer 12, som handler om ansvarlig forbruk og produksjon. For det handler om å vite det at man velger det mest bærekraftige alternativ i alle ledd for å bidra til at universitet
universitetet gjør byen mer bærekraftig. Da. Det handler om hvordan UiB som utdanningsinstitusjon er med på å skape et attraktivt lokalsamfunn. Takk. Knut? Ja, jeg skal ta litt av poengene til de andre kandidatene. Og så snakke om at disse målene er veldig, veldig store, og UiB er veldig viktig i den prosessen, men også vi må nå ut til andre land, vi må ut til andre universiteter. Vi løser ikke dette alene, vi må ut i verden, og vi må for eksempel ut, vi må liksom få mer internasjonalisering i UiB. Sånn kan man løse dette problemet da. Med mer internasjonalt samarbeid på, i Europa og i verden, så kan man ta tak i flere av disse problemene og flere av disse bærekraftsmålene og få løst dem da. Så derfor mener vi at internasjonalisering og utveksling er veldig, veldig, veldig viktig for dette, for, veldig, veldig viktig for bærekraftsmålene. Takk. Ole Jakob? Det hadde jeg. Vi er helt enige med moderat liste om at vi må nå bærekraftsmål 11, og i den ideen vi med, så mener vi at UiB burde vurdere å legge til rette for bil. Med tanke på at det er veldig få som velger å kjøre bil til universitetet. Tallene er klare, og det er viktig at UiB da går foran og viser at de prioriterer grønt arealer og sykkelframkomst foran støy og bilkjøring. Her sender vi også et tydelig budskap om at bilkjøring og biltrafikk er uønsket i seg. Takk. Shifat, ordet ditt. From us, generalist journalists, we think the fund we are getting from Equinor or some other place, that it should be equally distributed, or not only to focus on some research that not climate friendly. Also, I agree with Knut that internationalization of the scientists or educators is really mandatory, because people from different parts of the world has different types of view and different experience. In that sense, we also want to increase the exchange, not only students, we also want to make sure that there should be some exchange between the professors or researchers, or even though like we are also focusing on to do some exchange with the workers working for the universities. So we can get more knowledge from other part of the world and what is happening there, and we can use it and we can implement it. So that's a great opportunity for workers also. Tusen takk. Ja, Alexander? Ja, hei. Du, vi er også fortsatt enige med Knut, og det med utveksling er et viktig punkt for oss, nettopp av den grunnen at du kan dra ut, få den erfaringen, og så komme tilbake og danne deg nye tanker rundt det. Utover det, så er vi også veldig opptatt av at det ikke skjer forandringen, ikke kommer fra opp ned fra ned, men også at studentene er bevisste på det, og kan si fra til en foreleser, for eksempel, da, at du, kanskje vi skal heller ta... Kanskje vi ikke trenger å printe ut 20 sider her. Kanskje vi heller skal ta det digitalt, og så videre. Da. Så det synes vi er veldig viktig. Utover det, så er det også det med flyreiser, for du har noen forelesere som bor i Trondheim eller Oslo, så flyr de frem og tilbake. Dette synes vi kan være litt problematisk. Jeg vet blant annet om en foreleser som flyr to ganger frem og tilbake mellom Trondheim og Bergen. Da. Og det... Man kan jo stille seg kritisk til det også, tenker jeg. Takk. Ingrid? Ja, når vi er inne på utveksling, så mener jeg også det er viktig, når vi først har utvekslingsstudenter som går på UiB, så er det viktig å inkludere de i resten av studenthverdagen. Vi må derfor jobbe med å styrke buddy-ordningen, for eksempel. De kommer med mye erfaring fra forskjellige universiteter som vi kan få bruk for. I tillegg så har jeg lyst til å snakke litt om når UiB skal restaurere bygg, så er det viktig at det stilles høye miljøkrav som ikke går ut over studentenes lommebok, for eksempel, der sammen restaurerer sine bygg på Fantoft, så har dette blitt resultert i høyere husleie for de studentene som bor der. Og det må vi jobbe for at det ikke skal skje. Takk, Knut. Da får du... Ja, jeg vil bare snakke litt om studentparlamentet. Jeg har suttet i tre perioder, og studentparlamentet er veldig viktig for klimautviklingen til UiB. Altså, jeg tror en av de største årsakene til at man har så
ambisiøs klimaplan på universitetet er for grunn av studentparlamentet har pushet UiB. Det er som, alle vi jobber jo for det sammen. Da. Og det er derfor jeg tror det er så viktig å stemme i studentparlamentet, fordi de hører jo på oss faktisk. Og det ene, måten de studentene kan takle utfordringen på, er jo å stemme i valget, viser liksom at vi har mye legitimitet vi i studentparlamentet, sånn at vi kan dytte rektoratet enda mer. Da. Så det er veldig viktig at man får folk til å stemme i studentparlamentet, uansett hvilken kandidat. Ja. Takk, det var en god overgang til mitt neste spørsmål, for nå har vi snakket mye om på en måte, universitetet og akademias rolle. Men så er jo studenten veldig viktig oppi det her også. Det er dere gode til å snakke om. Men jeg lurer på til resten av dere da, for det har Knut allerede svart på. Hvordan dere definerer studentdemokratiets rolle i bærekraftsarbeidet til UiB? Og hvorfor er studentdemokratiet viktig i denne saken? Da gir jeg ordet først til Ole Jakob. Jeg er enig med Knut i at studentparlamentet har vært viktig for å framtvinge klimatiltak på UiB. Men det er viktig å være selvransakende her også, og innse at vi har vært altfor inaktive som parlament siste årene når det kommer til å fremme sånne resolusjoner, sånne tiltak, og få det inn i arbeidsprogram og så videre. Her er det viktig da i høst, mener jeg, at vi får til et bredt klimaforlik, fordi det virker som at mange av listene er enige i mange av de samme tiltakene, så vi får satt kraft bak de kravene våre. Og at vi ikke bare deltar i studentparlamentet, men også bruker andre kanaler, som for eksempel media, til å skape blest om vår sak, og vise universitetet at det er en bred studentmasse som står bak disse kravene. Takk, da gir jeg ordet til Ingrid. Jeg stiller meg bak forslaget til Ole Jakob om et klimaforlik. Det tror jeg hadde vært veldig nyttig i studentparlamentet. Når det kommer til studentdemokrati og bærekraftsarbeid, så mener jeg at her handler det om formidling. Det er synd at når det skal stemmes om valg til studentparlamentet, rektorvalg, universitetsstyre, så er det veldig lav oppslutning. Og dette er jo den fremste arenaen som studenter har til å påvirke UiB i en bærekraftig retning. Ofte er det tilfeldig hvem som ble med. Jeg ble med i Venstre-alliansen av ren tilfeldighet, hvor jeg ble spurt på hva er listefyll, og så plutselig så satt jeg på parlamentet. Og det har fått opp øynene mine hvor stor påvirkningskraft vi studenter har. Så vi må jobbe med å få mer synlighet til studentdemokratiet. Og så er jeg mest engasjert i at folk vil stemme, og så i andre rekke så vil jeg jo forsøke å få det til å stemme på Venstre-alliansen. Fint. Ida, vær så god. Takk. Ja, når vi er litt inne på studentdemokrati og sånn, så tenker vi i Moderatlist at det handler om hvordan vi som studentpolitikere formidler disse vedtakene om bærekraftsarbeid fra studentparlamentet ut til studentene. Og det første og fremst vil jeg jo si at det er et stort ansvar vi som studentpolitikere har, kanskje noe av det største som vi har. Og det handler jo om hvordan vi bryter ned disse vedtakene. For vi i Moderatlist, vi ønsker fleksibilitet, og vi ønsker det at du skal kunne styre din egen hverdag som universitet må tilrettelegge for, og derfor er det viktig at vi som studentpolitikere er klare over det ansvaret vi har overfor å formidle disse vedtakene om, ja, i denne sammenheng bærekraftsarbeidet som studentparlamentet velger å vedta ut til studentene. Skifat, hadde du... Yeah, the thing I want to agree with others that student parliament was not that active in students. So there's few students who are aware of our student democracy. This is really sad for us. Also, we need to include all the students, and from beginning of every semester, we need to give the message about the student democracy. It's working well at University of Bergen. That will show and the result will come with the voting. If you have a low number of votings, that means the students are not aware of our student democracy. That's really sad. And this is a really big responsibility for the student parliament to make sure that all the students know about the student democracy at the University of Bergen. On the other hand, students should be included in the student democracy should be included for the climate politics. Because if you look at the world right now, most of the young people who are more active for climate politics and students, we are the part of this young generation and we are more knowledgeable. So we should be more active in this climate politics. Alexander, du har en kommentar. Supert. Jeg er enig med Ole at vi
må bli flinkere på å bruke flere kanaler for å sette tematikken og starte en debatt, for det er ikke sikkert alltid universitetet vil være enig å gå med på ting. Og så videre vil jeg også legge til at poenget til Ingrid var veldig viktig, at det viktigste er ikke, for meg personlig i hvert fall, at det viktigste er ikke hvem du stemmer på, så lenge du stemmer, for det vil gi oss igjen legitimitet. Ikke sant? Ja. Takk. Flott. Knut, hadde du en kommentar? Ja, jeg bare kom på en ting når Ole snakket da. Jeg er jo enig med Ole at vi må egentlig ha et bredt klimaforlik. Og det er jo stortingsvalget i år. Og jeg hadde lyst til å ha det ferdig før stortingsvalget da. Sånn at vi liksom fikk sendt det til stortingspolitikerne, eller gitt et signal til stortingspolitikerne også. Da. For det er jo liksom noe med det at vi kan bruke vår stemme til å nå dit. Så jeg er med på det hvis vi kunne få til et forlik før 11. september. Så tror jeg det kunne vært veldig, veldig bra da. Og gitt liksom en lyd da, fra oss da, til de oppe. Takk, Ole Jakob. Da kan jeg glede dere med at Sosialistisk gjerne går i bresjen for å fremme sitt forslag til første høstmøte, så vi får det klart innen stortingsvalget. Når det kommer til oppslutningen, så er jeg helt enig at den er alt for dårlig. Vi så nå på UiO i går at den lå på 10%, noe som er alt for lavt, og som ikke skaffes den legitimiteten vi trenger. Vi havner i en slags catch 22, der vi ikke får fremmet, eller fått fremmet viktige saker fordi vi kan nok legitimitet, og ikke får legitimitet nok fra folket fordi ikke vi blir sett på som innflytelsesrike nok. Men da handler det også om å være mer aktive, ikke bare i valgkampen, men også å fremme vår politikk til studentene utenom valgsesongen. Og det må vi bli bedre på. Takk. Shifat? Yeah, I agree with Knut and Alexander that we need to prioritize. And since this corona pandemic is giving us some option, like opportunities, because we have less work to do, most of us working from home. So, and this climate politics is really ongoing for a long, long time. I think from I'm Minister of Parliament from 2016, and I can see it's going on for long that time, but we didn't see the impact. So I agree with Knut and Alexander that we need to take the action as soon as possible. We should fix the issues by September. That's a really good idea, and I also want to implement that things. I agree with Knut and Alexander. Yeah. Takk. Jeg vil også bare gi en liten oppfordring til dere som følger med om å sende inn spørsmål, hvis dere har noen spørsmål til studentpolitikerne. Så skal vi ta de til slutt. Da gir jeg ordet til Ida. Takk. Ja, nå når vi er inne og snakker litt om det her med studentengasjement og sånn, og når vi tenker litt på studentengasjement i klimakampen, så tenker vi i Moderat Liste at det er viktig at studenter engasjerer seg fordi man har påvirkning og velger studenter inn for å kjempe for sine politiske saker. Og vi tenker litt som sagt at påvirkning er på en måte kjernen, at du som student kan jo ha en påvirkningskraft ved å velge å bruke din stemme. Og derfor er det jo derfor vi har denne valgkampen her nå, og det er fordi det handler om den representasjonen som vi kan gi til studentene da. Så jeg vil bare legge til det at jeg er enig med det at man må bruke stemmeretten sin for å skaffe legitimitet. Veldig fint. Og det her med å engasjere studentene i bærekraftsarbeidet er jo veldig viktig. Jeg lurer på om listene har noen sånn konkrete tiltak eller forslag til hvordan man kan øke bevisstheten rundt bærekraft hos studentene. Har dere noen forslag der? Knut, vær så god. Jeg var jo litt inne på det i introduksjonen min, og litt som etterpå, at vi må ha det inn i fag, eller ha fag, at de fleste, altså fleste fag og liksom, studier bør ha et klimafag. Nå har jo veldig mange det, men det er en måte å gjøre det på. Også må man som, også jeg vil at det er en del andre fag som ikke kanskje, altså de fleste fag er egentlig klimarelatert på en eller annen måte da. Så det er liksom et større fokus i liksom i en forelesning eller på UB da, vil jo hjelpe på da. Det er sånn, for eksempel i Tyskland så har de fått en kulturforandring. Der liksom, grønn bærekraft er, liksom, er jo det viktigste, det er jo det som er målet til liksom, alle altså, partiene på parlamentet der. Da. Og det er egentlig det vi må gjøre, da. Det må liksom, være en forandring i hele samfunnet, da. Der man tenker bærekraft og tenker grønn bærekraft. Så vi må liksom, få det til som Tyskland, da. Og da må vi begynne på, ja, i forelesningene. Godt, Shifat.
The thing I also want to add to engage the more student with Eastern politics, that we need to have some practice. Practice means like the, we should have some debate competition or something like that about the climate. It can be a competition for the normal students. So student can team up and just come and join in the discussion and or the debate competition. It will bring lots of input from them. And in that way, we can also have some practice of democracy. But that will also create awareness to, between the students. So that will also give the opportunity to get more student politicians in future. And also, those students who vote or awareness of student democracy. Takk. Det er ordet til Ingrid. Ja, etter at vi har også fått inn bærekraft i, på pensum og inn i forelesninger, synes jeg også vi bør ta med bærekraft ut til studentkulturen og støtte studentorganisasjoner slik som Spire, som jobber med bærekraft, for eksempel ved å gi de flere og øke midlene til kulturstyret, slik at de kan støtte slike organisasjoner. Store verv i studentorganisasjoner burde gi studiepoeng, og UB og Bergen kommune skal legge til rette for at studentkultur, slik som disse organisasjonene, har mulighet til å møtes, ha arrangementer og få tilstrekkelig med hjelp til å fremme bærekraftsmålene. Takk. Da gir jeg ordet til Ole Jakob. Jeg er helt enig med Venstre-alliansen på akkurat det med studentorganisasjoner. Det er en av våre kjernesaker i år, det å nettopp skaffe bedre vilkår for studentorganisasjoner. Og da mener vi at Spire og andre bærekraftsorganisasjoner står sentralt. Vi mener at UB må innse at de er deres viktigste støttespillere når det kommer til å få bærekraft på dagsorden, og at de derfor må innføre en støtteordning fra universitetshold. Nå glemte jeg det. Da gir jeg ordet til Ida. Ja. Ja, vi er helt enige i det om at studentorganisasjoner burde absolutt bli støttet, men vi i Moderatlista mener at det skal bunne i frivillighet, og at du skal frivillig som student velge å bli med disse organisasjonene, og at det skal bunne i nettopp det at du brenner for å være med der i de organisasjonene frivillig. Knut? Ja, vi har jo en del av sånne ting vi kan gjøre som studenter, da. Alle som kantinen kan gjøre, er jo at vi har en politikk som går opp etter at alle kantiner får sånn too good to go. Fordi kantiner på UB har veldig stort matsvinn, og for å løse dette så kan vi liksom UB jobbe med too good to go, og så kan man få den avtalen på alle kantiner, da. For det er mye avsvinn, sånn kan vi gjøre sånne små tiltak i studenthverdagen, sånn at studenter kan velge å bruke too good to go for å bli kvitt med matsvinn. Da. Sånn kan man sånn forandre på det litt etter litt. Da. Ja. Et konkret forslag. Ole Jakob? Jeg vil bare kommentere litt på det moderat liste kommer her. Det er ikke slik at vi ønsker at det ikke skal være frivillig å være med studentorganisasjoner. Vi skal ikke tvinge folk inn. Det er absolutt ikke meningen. Men vi tror at de aller fleste har lyst til å være en del av et fellesskap og en tilhørighet. Så derfor ønsker vi at studentorganisasjonene skal støttes. Men det er også klart at vi må tilrettelegge for mer lavterskelorganisasjoner, som for eksempel en brettspillklubb, om det er det. For det er ikke alle som har lyst til å engasjere seg på høyt nivå. Klart. Ingrid? Jeg tror jeg bare fortsetter på det Ole Jakob sier. Jeg synes det er viktig å anerkjenne den viktige jobben store studentorganisasjoner gjør, og også mindre. De har en viktig rolle og en stor stemme, og det å for eksempel gi studiepoeng vil være et veldig godt insentiv for at flere får økt engasjement i studentkulturen. Ja, Alexander? Ja, jeg er veldig enig i det Ingrid sier, sånn, det med studiepoeng og sånt, for det er veldig, veldig viktig for å holde engasjementet oppe og få først og fremst studentene med på det. Så som jeg er jo nestleder i HSU, Humanistisk studentutvalg, og største problemet for oss nå, det året som har vært det at forordningen har vært at vi kan ikke bruke disse midlene, fordi alt er nedstengt, og nå begynner jo folk å gå litt lei av den, det at ting har vært stengt, og vi føler ikke at vi har fått til så mye, og dermed så forsvinner litt av det engasjementet. Skifat?
We should also focus on the packaging, like things that we are talking about, the food and things in salmon. So we also need to focus on the packaging, the material at salmon that they're using. They should use less plastic. Et annet poeng at vi burde være flinkere til å ta innspill fra bærekraftorganisasjoner utenom valgperioden. Vi burde ha flere debatter. Vi burde være mer synlige for studentmassen og fremme de sakene vi mener burde settes på dagsorden. Og dette kan høres som tomme ord fra min side, men jeg helt oppriktig når jeg sier at vi må bli mer aktiv. Et mer aktivt studentdemokrati som faktisk får vist oss fram. Som får vi økt valgoppslutning, som får vi fremmet de sakene vi mener viktige overfor universitetsstyret. Knut? Ja, jeg på min andre bachelor nå, så jeg har vært på universitetet siden 2016. Så jeg har vært der ganske lenge, så jeg vet hvor viktige organisasjoner for UB og for engasjementet. Da. Hvorfor nå etter korona, så tror jeg blir veldig, veldig viktig liksom, for liksom, klimaengasjementet, men også for de psykiske helsen, mentale helsen til studenter. For folk har slitt ganske mye nå, og man trenger liksom noe å ta seg til. Så jeg har hatt masse verv. Jeg jobber fremdeles på Adfontes, og sånne ting kan liksom, skape mer fellesskap og mer diskusjoner. Da. Så jeg er helt enig med egentlig de fleste, alle her egentlig, at det er veldig viktig at vi fokuserer på organisasjoner. Da. Alexander? Ja, jeg helt enig med Knut. Mental helse veldig viktig for oss også. Og da mener jeg at vi må være flinke på å vise oss frem nå etter valget fysisk når omstendighetene tillater det. At vi viser oss frem og sier, her er vi, kom bort til oss. Og litt sånt, at vi er proaktive. Flott. Og litt sånn videre i med fokus på den kommende, eller den perioden som kommer etter valget da. Hva tror dere som studentpolitikere kommer til å bli den viktigste bærekrafts- eller klimasaken denne valgperioden? Har dere en konkret sak dere brenner mest for? Ida? Ja, eller jeg som førsteårsstudent ved universitetet ble kastet inn i den digitale hverdagen som er noe som studenter er blitt så gode på å håndtere, og vi i Moderat Liste vil gjerne slå et slag for tilstrekkelig godt digitalt undervisningsverktøy som også kan bli brukt etter denne pandemitiden er over for å nettopp det hjelper med bærekraft og miljø. Da. For kunnskap skal være tilgjengelig for alle, og vi som Moderat Liste er jo to stor tilhenger av fleksibilitet, og at du som student kan styre din egen hverdag best mulig hvis de digitale verktøyene er tilstrekkelig gode nok for deg da. Ja. Ja, takk. Jeg gir ordet til Knut. Ja, et tiltak som er veldig for, som vi har på listen vår, er at vi vil gjøre det billigere, så grønt og miljøvennlig og kollektivt i Bergen, til Bergen og fra Bergen. Og det gjelder også for ansatte og studenter, da. Sånn at som UB skal alltid ta den grønneste reiseveien, uansett hvor vi reiser. Det er et mål jeg har, og liberalister har. Godt. Da er ordet til Ingrid. Jeg vil fortsette litt på det Ida snakker om med digitale løsninger, og at disse nå er kommet for å bli, og derfor må de oppgraderes. Vi er jo lei av at undervisningen blir kuttet fordi foreleser ikke klarer å dele skjerm, for eksempel. I tillegg så må vi få opp andelen studentleste plasser og faste plasser til masterstudenter, som vi nå ser det har blitt en manko av. Jeg vil også påpeke dette om at vi har blitt veldig bevisst på hvor sårbar studentenes psykiske helse er nå etter korona. Og derfor ønsker vi å gå til valg på å likestille psykisk og fysisk helse, samt det å øke sammen generelle helsetilbud. For eksempel å få ned ventetiden på psykolog med 2 uker. Ja, Ole Jakob? Jeg stiller meg bak det de sier om at de digitale løsningene vi har kommet fram til her er for å bli. Men jeg mener at vi ikke kan gi oss der. Jeg mener at det er viktig å innse at den læringsplattformen vi har digitalt i dag ikke er bra nok. Det med å ta opp forelesninger og ta opp forelesninger på podcast og legge det ut er ikke en aktiv nok læringsmåte for å skaffe et godt læringsutbytte. Vi trenger å fornye våre digitale læringsplattformer.
Mitt UB-appen blant annet, som noe av det verste UB noensinne har laget. Og Canvas også legger opp til flere aktive læringsmoduler. Jeg har hatt et fag nå, kontraktsett 1, det ikke så veldig spennende å snakke om hva jeg har på skolen, men jeg kan få si at der har vi hatt aktive læringsmoduler, der man går skrittvis gjennom pensum, og man på en mer interaktiv måte kan tilegne seg læring på nettet. Og dette bør fortsette som et supplement til den fysiske læringshverdagen vi går tilbake til et annet bil. Veldig bra. Da har vi snakket litt om den digitale hverdagen, men det er jo mye annet man forholder seg til under en pandemi. Er det noe mer dere tenker at vi kan ta med oss fra den tilværelsen som vi har blitt vant til inn i bærekraftsarbeidet? Ole Jakob? For det første, som jeg sa litt innledningsvis, så vil jeg si at langdistansereiser må vi få en slutt på. Altså. Nå sjekket jeg gjennom klimaregnskapet, og 13% av reisene til UB går til utenfor Europa og står for 64% av utslippene knyttet til flyreise for ansatte. Så vi må slutte med å få flyttet inn gjesteforeleser ut til Asia for å samarbeide med forskning. Vi må kunne gjøre dette her gjennom digitale plattformer. Flott. Ingrid? Jeg mener også, ja, vi bør kutte flyreiser, men også øke, eller gjøre det lettere å reise kollektivt for studenter og for ansatte. Venstre-alliansen ønsker å pushe på at UiB skal få hjelp til å få studentrabatt på enkeltbilletter hos Skyss og hos Vy. Sånn at det første man velger er enten tog eller buss, og at man skal unngå fly. Klart, Alexander? Ja, det er helt forferdelig at en vanlig kyssbillett som student og vanlig voksen, at det er til samme pris. Så dette her mener vi at vi kan jobbe med. Utover det så synes vi det er viktig å opprettholde det digitale samarbeidet om forskning, også etter pandemien, slik at vi holder flyreisene nede, slik Ole Jakob sa. Flott, takk. Da tenker jeg at vi beveger oss over til spørsmål fra publikum. Jeg har fått et par her. Så første spørsmålet er fra bærekraftspilotene, og de spør hvordan skal eller kan UB bli Norges grønneste universitet? Er det noen tanker om det? Ole Jakob? Ja, det gjelder å kutte de utslippene vi ser fra klimaregnskapet. Det handler om flyreiser, som sagt, men det handler også om innkjøp. Det står for en veldig stor andel av klimautslippene til UiB. Her er det veldig viktig at, for det første, at det er resirkulerbart det vi kjøper inn, og at vi bruker mindre plast, mikroplast og papir, gjennom å blant annet gjøre pensum mer digitalisert, artikler og så videre. Og så handler det også om å handle mer lokalt, med lokalt næringsliv, for å tilse at ikke at det er langt for å komme til UiB. Takk, veldig bra. Ida? Ja, vi er moderat liste. Vi vil arbeide for å fremme flere utdanningsmuligheter som omhandler bærekraft, men også mer tverrfaglig arbeid, fordi miljø og bærekraft påvirker alle fakultet. Så vi må også fokusere på gode digitale verktøy for å ivareta den digitale hverdagen som vi studenter er blitt så gode på. Og så kan jeg også si at vi mener at bærekraftsmål nummer 17, som handler om å samarbeide for å nå målene, er en av de viktigste, fordi det angår alle. Men også bærekraftsmål nummer 11 og 12, litt som det som Ole Jakob var inne på, fordi at man må vite at man velger det mest bærekraftige alternativet i alle ledd for å bidra til at universitetet gjør byen mer bærekraftig. Godt. Knut? Ja, det er det punktet med liksom, den kulturforandringen, da, at av forelesningene, og så er det å investere i grønne tiltak og grønn formidling. Det tror jeg blir veldig, veldig viktig. Da. Og hvis vi investerer i de utdanningene og de forskningsgruppene som jobber med klima, så tror jeg vi er på god vei å bli det grønneste universitetet i Norge, men også Norden. Da. Jeg synes vi skal si Norden og ikke Norge. Det gjelder sånn ambisiøse mål. Ja, å være ambisiøs. Ingrid? Jeg mener vi skal ikke si oss fornøyde før UiB har forbedret seg på alle disse punktene vi har snakket om. Vi har snakket mye om bærekraftig forskning og tverrfaglighet. Det mener jeg er hovedprioriteten fremover. I tillegg så
Kan vi for eksempel forbedre oss når det kommer til grønnere mat i kantinene, øke det veganske og vegetartilbudet i samme kantinene, og for eksempel innføre ting som klimamerking av mat, at man ser CO2-avtrykket på den maten du kjøper. Også lyst til å trekke frem restaurering av bygg, at UiB skal være i større grad gjenbruke materialer de allerede har, og ha fokus på at disse ikke skal være miljøfientlige. Shifat? Okay, so I want to answer the question number three. The UAB issue, like when UAB is doing the procurement or management, they should focus on the CO2 emission calculation. So for example, if something has like a more carbon emissions for the production or like making the things or like delivering the things, we should like focus on something that has like less carbon emission or carbon emission responsibilities. Alexander? Nei, beklager. Unnskyld, Ole Jakob. Tar vi nå. Takk. Jeg vil også legge til at vi burde presse på for at UiB legger til rette for mer energibar, fossilfri energiproduksjon på, ved sine bygg, for eksempel når det kommer til solkraft. Det er altså det er et uttalt mål at vi skal klare det her med alle, med tanke på bygging av nye bygg, men det er også viktig at vi prøver å legge til rette for dette når det kommer til gamle og eksisterende bygg ved UiB. Veldig flott. Da tar vi neste spørsmål. Dere vil jo ha litt å si for reisebudsjettet til arbeidsutvalget. Hvordan tenker dere å jobbe med at AU reiser mer miljøvennlig? Tar vi Ingrid først. Jeg tror det er ganske en lett løsning på det. Det er å sette et krav på hvor mye de kan reise og rett og slett bare si nei til til å fly. Jeg tror vi skal ha veldig mye å si i den diskusjonen. Godt. Knut? Ja, altså vi må få det til å reise grønnere. I Norge må de reise med tog. Men vi har et veldig sterkt samarbeid i Europa, og det samarbeidet har jo veldig fokus på klima, og man mister litt av det da. Men jeg mener at der det er mulig, så skal man reise med tog og miljøvennlig, men av og til så må man reise med fly, men da jobber man med klima. Altså man jobber jo med klima i Brussel, med liksom Lyon og de andre, i deres Arcus-samarbeid, det europeiske samarbeidet. Så det som av og til er veldig viktig å kunne reise til for eksempel Brussel, for å jobbe med klima, for å liksom jobbe med alle europeiske universiteter, for det må måles sammen. Men jeg er helt enig med Ingrid, i Norge bør man alltid reise med tog, da. Aldri med fly i Norge. Ja. Shifat, hadde du en kommentar på det her? Det er som det henger litt her. Da har vi Ole Jakob først. En annen måte vi kan tilse at, eller påse at de reiser mer miljøvennlig er å stille krav om at de ikke skal ta disse, men at de reiser mer lokalt. Da blir jo, får du nesten ikke mulighet til å reise med fly engang. Så det gjelder å passe på at ikke de reiser langt for å gjøre ting de kunne gjort. Takk. Alexander? Nå dekket for så vidt Ole Jakob det meste jeg hadde tenkt å si. Da sier du deg enig i det. Det er bra. Ok, da har vi et spørsmål her. Fordi Grønn Liste stiller jo ikke til valg i år, og de som vanligvis ville stemme på dem, trenger jo da å velge mellom noen av dere i stedet. Så hvorfor bør studenter som bryr seg om bærekraft stemme på akkurat deres liste? Har vi Ingrid først? Det er et kjempeviktig spørsmål. Jeg mener at dersom du bryr deg om studentenes økonomi og helse i tillegg til klima, så bør du stemme Venstre-alliansen. Vi viser til tydelige punkter når det kommer til bærekraft med tverrfaglighet og økt forskning på bærekraft i tillegg til å si opp Økonor-avtalen og grønn mat i sammenkantinene, miljøkrav til bygg, men dette skal ikke gå utover studentens psykiske helse eller økonomi. Da tar vi Ida.
Takk. Med meg i moderat liste mener at UiB som studentorganisasjon og oss studentpolitikere har en sentral rolle i å løse de utfordringene vi står overfor i morgen, men også om 20-30 år. Og derfor trenger vi å jobbe for tiltak som treffer og som kutter utslippene, men ikke utviklingen. Og det er det som er viktig for oss i moderat liste. Så der, hvis du er enig i det, om at vi ikke må kutte den utviklingen som vi allerede holder på med, så synes jeg du skal stemme på oss. Jakob? Jeg stemmer på sosialdemokratisk liste vil være en stemme på en aktiv liste som kommer til å gå i bresjen for å fremme viktige bærekraftstiltak. Det var litt lag der, men jeg tror vi fikk med oss det viktigste. Knut? Sånn som grønn liste så har vi også klima som nummer én sak. Da. Det har vi alltid hatt. Det har vi hatt siden jeg begynte. Det har vi hatt i 20 år. Vi kommer alltid til å ha det, for det er den viktigste saken. Det er alltid den vi kommer til å portrere oss høyest. Vi kommer ikke til å gi oss før vi har klart å kutte mer CO2. Vi vil gjøre kulturen til UB grønn. Da. Så hvis du har tidligere stemt på grønn liste, eller har vurdert å stemme grønn liste, så er vi et godt alternativ. Da. Vi har jo mye av de samme prioriteringene som grønn liste på klimafondet. Alexander, hadde du en kommentar? Nei? Jo, vi realistliste er jo veldig opptatt av bærekraft. Men utover det så bryr vi oss også om mental helse. Og at vi på universitetet ansetter lektorer med kun med lektorbakgrunn på lavere nivå, slik at vi får slik at studentene får bedre utbytte av det. Og nettopp av disse grunnene så mener vi at studenter bør stemme på oss. Flott. Shifat? Ja, so if you care about the climate or if you care about the greens, you should vote for Green Lista. But since they are not here, and General Student Alliance, we are the open platform. So there is some students that who really want to be part of Eastern Parliament, but they forgot to submit their candidacy. No worries, General Student Alliance platform is there. You just bring your idea and whatever you want to bring to the Eastern Parliament, you can just go through us. We are not going to change your ideology. So General Student Alliance is open and we are apolitical, so we just like want to represent the student voice, whatever they want. So, yeah. Flott, takk. Da har jeg et spørsmål til. Hvis dere blir valgt inn, vil jo ha en stemmerett i Norges studentorganisasjon med litt mer nasjonal studentpolitikk. Så lurer jeg på hva dere ønsker å bruke denne makten til. Har dere noen tanker om på en måte, nasjonal bærekraftspolitikk i studentpolitikken? Ingrid? Jeg tror at i NSO så er det kanskje viktig å få frem det gode arbeidet som UiB allerede gjør, og det vi kommer til å jobbe med fremover. Så å fremme UiB sin klimasak, og fremme de gode sakene som vi forhåpentligvis kommer til å få gjennom i studentparlamentet fremover, vil være veldig viktig. Knut? Ja, jeg er helt enig med Ingrid. Jeg tror dette klimaforliket til Ole, som vi i Liberale Liste står oss bak, vi kan løfte det et hakk videre, da. Kanskje på NSO-nivå. At man får det som et studentklimaforlik. Da. Der vi, kan, som vi på UB kan dytte den saken foran oss da, og kjempe for den, også på NSO. Da. Flott. Ida? Ja, jeg vil jo da si at Moderat Liste skal arbeide hardt for å få gjennomslag for mer bærekraftige og klimaneutrale løsninger i takt med samfunnet rundt oss. Men jeg vil legge vekt på det positive siden med digitalisering, utdanningsmuligheter med fokus innenfor bærekraft og samarbeid mellom instansene. Og Moderat Liste vil arbeide for å kutte i utslippene, men ikke utviklingen. Og vi ser på det som vår plikt som studentpolitikere å enkelt kommunisere ut UiBs klimastrategi ut til alle studentene, men også mer på et nasjonalt nivå. Da. Ole Jakob? Jeg er helt enig med Knut at vi må viderebringe det klimaforliket og vise at vi ser NSO at et samlet UiB står bak disse kravene om bærekraft. Når det kommer til et nasjonalt tiltak, så mener jeg det er veldig viktig å bruke NSO til å gjøre det enklere for
studenter og billigere for studenter å kunne ta miljøvennlig reise, bruke miljøvennlige reisemetoder, som for eksempel buss, tog, nasjonalt. Flott. Skifat? Yeah, I agree with Ingrid that we want to promote UIB climate cases. But in next week, in NSO, we'll have the opportunity to listen from other student unions and what they are thinking. So we'll have like a good discussion with that. Flott. Ole Jakob? Jeg vil også legge til at det er viktig at vi i NSO kjemper for at vi får økt studiestøtte, gjerne opp til 1,5G, så det blir lettere for studenter å kunne ta miljøvennlige valg i hverdagen. Veldig bra. Da setter vi strek for denne gangen. Helt til slutt så har jeg et avslutningsspørsmål til alle listene. Det er, hvis deres liste var et bærekraftsmål, hvilket mål ville det vært? Jeg tenker at vi bare tar hele runden. Kanskje vi kan begynne med Ida fra Moderatliste, for du har jo snakket en del om bærekraftsmålene. Jo, takk. Hvis Moderatliste var et bærekraftsmål, så tror jeg vi ville vært bærekraftsmål nummer 17, altså samarbeid for å nå alle målene. For det er virkelig viktig, skikkelig sentralt og viktig for oss i Moderatliste, at det her er et problem som angår alle, og at vi er nødt til å samarbeide sammen for å finne gode løsninger på disse kompliserte klimaspørsmålene. Ole Jakob, sosialdemokratisk liste, har du en tanke om det? Da spør du godt, altså. Det er mye som er fristende å velge. Utdanningsmål 4 for eksempel kunne vært verdt å velge, men jeg går for ulikhetsmålet. Jeg mener at det er veldig viktig å fremme likhet på globalt nivå, og på samme måte ønsker sosialdemokratisk liste et likt og godt utdanningstilbud for alle studenter, og ikke bare et fått. Godt. Ja, Alexander fra Listlista. Ja, takk. Siden vi i Realistlista driver kunnskapspolitikk, kunnskapsbasert politikk, så må vi si oss enige med Ida om at vi hadde også vært bærekraftsmål 17. Bra. Ingrid, Venstre-alliansen, hvilket bærekraftsmål hadde dere vært? Vi har lyst til å ta veldig mange. Jeg liker jo også veldig godt ulikhet, eller den som handler om å stoppe klimaendringer, men jeg tror vi hadde valgt bærekraftsmål 5 om likestilling mellom kjønn, likestilling av pensum, bedre tilrettelegging for de som ikke kan komme inn i byggene, universell utforming når vi tar eksamen, for eksempel, bedre eksamensløsninger. I tillegg så er jeg jo helt enig i mål 17, som Ida har vært mye inne på, samarbeid for å nå disse målene. Vi er jo villige til å samarbeide med de som er enige i vår politikk. Jeg ser at vi er enige i veldig mye klimapolitikk, så jeg er ganske optimistisk for det neste politikkåret. Fint. Knut fra Liberalliste, har du et... Ja, jeg har snakket mye om 13, men jeg tror jeg velger 4 da, altså god utdanning. Altså, men også gode ting for liksom hele verden, og ikke bare oss i de rike landene oppe i nord da. At man når ut, og for utdanning er det viktigste for å liksom bekjempe fattigdom, bekjempe liksom diskriminering mot kvinner og minoritetsgrupper, så er utdanning veldig, veldig viktig da. Så vi vet det da, og utdanning er veldig viktig for Liberalist i tillegg. Godt, skikkelig. So I agree with Knut, so we want to go for the number 4, but in addition, we also want to go for reduce inequalities, because here in this world, some people are using too much, they're kind of abusing the climate, and there's some people who are just suffering. So we want to reduce the inequalities within with the quality education and reduced inequalities, we can achieve the goal more sustainable. Alexander, hadde du en siste kommentar? Ja, jeg hadde bare lyst til å skyte inn at når vi stilte et intervju med Studiet Vest, så ble jeg spurt, er det noen du ikke ville jobbet sammen med av de listene? Og da vil jeg bare si at vi er åpne for å samarbeide med alle så lenge det ligger forskning til grunn for valgene vi tar da, eller valgene vi fremmer. Ja. Flott. Med siste ord om optimistisk håp for samarbeid.
synes dette med bærekraftsmålene ble et veldig fint bilde på dere, eller ulikheten i listene, men også ja, fremover hvordan dere er som lister. Så det ble en god avslutning. Tusen takk. Tusen takk for en fruktbar debatt med dyktige studentpolitikere. Det lover godt. Jeg håper at dere som har fulgt med er sikrere på hvem dere vil stemme på etter denne debatten. Gå inn på studvalg.no og stem i vei. Tusen takk til Bergen Global og bærekraftspilotene som har arrangert denne debatten. Så ønsker jeg alle en riktig fin dag videre og et godt valg.